Er du en av de som har vondt i skulderen, men aldri gidder å komme deg til fysioterapeut? Nå skal du få lære en veldig enkel egenmassasje og stretchingrutine du kan lage selv for å bedre skuldervondtene. Det hjelper både for vondter på forsiden, baksiden og utsiden av skulderen. Til første strekken. Står du på alle fire, en arm strakt fremover, peker albuen nedover, så presser du skulderen ned. Jobb rundt et minutt på hver side, før vi går over til neste strekken. Dette er en litt rar strekk. Det strekker inn i skulderen, i skulderkapselen. Legg deg på siden, opp på skulderen. Bruk den andre armen til å presse ned og skape en rotasjon. Du burde kjenne det i utside og fremside av skulderen. Pass på når du gjør sånne strekker som det her, og jobber med pusten. Det overbeviser kroppen om at dette er ok, og hjelper muskulaturen å slippe opp litt. 40 sekunder til et minutt på hver side. Ingen fare å ligge litt lenger heller. Så skal vi gå over til massasje. Første vi skal gjøre er å trykke på forsiden av skulderen. Du kan gjerne grave litt rundt med fingrene først, og prøve å finne et eller annet vondt punkt. Da er det det vi skal sikte på med en liten massasjeball. Golfball fungerer også hvis ikke du har lacrosseball. Legg den på gulvet, og legg kroppsvekt på. Hvis dette er for vondt, så kan du fint gjøre dette stående opp mot en vegg. Da blir litt mindre vekt på ballen. Nå skal vi bare finne et vondt punkt og ligge på det. Ligge på det inntil det er mindre vondt. Veldig enkelt. Jobb gjerne et minutt eller to på hver side av forsiden av skulderen. På hver skulder, heter det kanskje. Og hvis punktet du jobber på ikke er så vondt lenger, kan du godt flytte litt på ballen og finne et nytt et. Etter at vi har tatt forsiden, så skal vi ta litt på baksiden. Ikke baksiden av skulderen enda, vi skal jobbe midt på skulderbladet. Midt på skulderbladet ligger det en viktig muskel som heter infraspinatus. Det er en del av rotator cuffen din. Muskulaturen som stabiliserer skulderen. Skulderbladet er ikke så vanskelig å finne, heldigvis. Det er også en veldig vond muskel, så du burde kjenne når du treffer. Ligg og prøv å slappe av. Det skal være vondt. Prøv å finne muskelen midt på skulderbladet. Hvis du kommer for nærme kanten av skulderbladet, så treffer du bare skjelettet. Det er ikke farlig, men det er ikke noe digg heller, og det har ikke noe effekt. Ganske stor muskel som dekker hele skulderbladet. Så flytt gjerne litt rundt på ballen. Hvis det punktet du ligger på, begynner å bli mindre vondt. Jobb et minutts tid på hvert skulderblad, så går vi over til den siste. Siste massasjepunktet er baksiden av skulderen, midt under armen her. Samme punktet som vi strakk på. For å treffe den, så er det en fordel å ha en foam roller. Det burde gå fint med en brusflaske eller en termos eller noe sånt også. Legg den på bakken. Jobb litt med å vinkle armen, så du får tak i et vondt område. Så er det bare å ligge og slappe av det. Tenke på noe fint. Et minutt, pluss pluss, på hver side. Spesielt hvis du sliter med vondt i skulderen mens du trener, så kan dette være veldig fint å gjøre som en del av oppvarmingen før du begynner. Hvis du plages mest av skuldervondter når du skal legge deg og sove, så er det logisk å gjøre dette på kvelden før du skal legge deg. Det var det. Så enkelt er det. Sett av 10 minutter til å få mindre vondt i skulderen. Det er det verdt.